Hallo og velkommen til en episode på Arkham Gaming. Den her kommer vel 3. eller 4. desember, tenker jeg. Eller senere, jeg ikke sikker. I dag det tirsdag 2. desember. Så ja, i denne episoden her skal jeg ta deg planlagt å få meg et juleskin. Altså, jeg har lagd et juleskin. Men, nei, det ser det faktisk der. Jeg vet ikke om det ligger der på det nå. Men jeg ikke helt sikker på om jeg skal gjøre opphold eller ikke. Det får vi nesten se når jeg kommer inn. Jeg har blitt tregg i siste, det beklager jeg. Skal vi se. Nei, det gikk ikke. Her har vi skinnet mitt akkurat nå. Egentlig ganske fint. Så kan vi gå på en annen side. Sent skin. Så skal vi ta, så skal jeg ta vise en måte man kan gjøre om på der 1-8 greiene. Skal vi se, sent en bra sent skin. Da kjører vi, hvor den jeg har brukt tidligere? Jeg bruker den her, men jeg skal gjøre den på den, bare sånn at jeg vet det. Download to computer. Da laster den ned. Nå begynner den å åpne programmet, eller filen, det litt grann i den. Og så import from, au, unnskyld. Jeg bare slo meg litt der. Import from computer. Da kan man importere biter. Så kan vi gå på nedlastninger. Jeg tror den skal de der nå. Skal vi se. Da var den like ganske langt ned egentlig. Der. Å, jeg hadde lastet meg fra før. Ja, fuck it. Sånn at jeg bare ser. Hvis jeg slår av den, så går vi på den. Så kan vi gå på... Oi! Den! Flip skin and armor. Kommer det ditt dørst. Da kan vi slå av resten av kroppen. Sånn. Så kan vi gå på den. Så klikker man på den, da kan man fjerne. Så gjør den bare svær sånn at jeg kan fjerne lånene hans kjempefort. Jeg ser nisselu og sånn også. Jeg skal fjerne det, men jeg skal bruke en annen metode sånn at alt sammen blir helt riktig her. Sånn at jeg får nisselua og alt sammen utenpå skinnet mitt. Så kan jeg slå av den. Da slår jeg av layer 2, liksom. Hvis dere skjønner hva jeg mener med det, layer. Jeg lurer på meg kanskje jeg glemte en ting på det jeg holdt på her. Jeg er ikke helt sikker. Jeg skal sjekke det. Jeg glemte vel... Ja, det gjorde jeg. Og det gjorde jeg på nisselua også. Sånn. Og sånn. Da kan vi slå på resten igjen. Så slår vi på... skinnet mitt. Da den. Så kan du ta av sånt, så blir det den. Ja. Da det viktig. Så det... Så skal jeg rett og slett importere... hvor var det igjen? Der det. Import. Så skal vi importere samme greie en gang til. Fordi nå skal jeg gjøre en annen greie. Ja, nå skal jeg gjøre en ting, og så skal jeg gjøre en annen greie. Da bare tar jeg den her. Så slår jeg av de her andre. Så har vi bare den her. Nå skal jeg ta av den. Ja, jeg må først kanskje ta vekk alt det her. Det er noen ganger litt irriterende. Men nei, svarte svingene. Ja, det var heldigvis ikke super mye. Da går vi der. Og så. Det er veldig presisjonsarbeid der. På noen tidspunkt. Og så der. Og den står på riktig. Og så kan vi gjøre sånn. Da kan jeg bare fjerne hele den fyren der. Ikke nisselua da. Men den siden her, needcoolshoes.com, bruker jeg til å lage 1-8 skinnene mine. Jeg har sikkert sett meg vise frem 1-8 skinnene mine tidligere.
Det här tar alltid lite tid. Jag ska liksom fjärna absolut allt sammen på hela skinnet, bortsett från nisselua. Så går vi ner här. Nu är det ikke, nu är det bara 24 dagar eller nej 23 dagar till jag ska ha den pausen som jag pratade om. Eller jag har kanske jo jag pratade om det, stämmer det. Jag har lagt en video om det. Så ska vi ta veck inre armarna. Allt sammen. Och så på insidan av överkroppen och på undersidan. Så kan vi ta på armen igjen, så tar vi av overkroppen, så tar vi vekk det, så vekk beina, og da ser jeg en ting til som mangler. Vi tar vekk hodet. Jeg vil si at den siden her er litt lettere å bruke enn Nova Skin. Nova Skin. Jeg likte det, men nå er det liksom, siden legger så sykt for meg. Da har vi en nisselue her, sant? Oi, ja. Er det på meg, eller er det noe galt med en nisselua der? Sikkert ikke. Skal vi slå på resten? Så skal vi ha den og den. Vi tar vekk håret og brillene. Eller det håret på siden her kan jeg la være. Så skal jeg rett og slett ta og legge til litt skjegg. Da kan jeg sette på den her, da blir det sånn random. Hvis jeg har den av, så blir det helt hvitt. Oi, den ble litt rar. Hvis jeg tar den, så blir det tilfeldig. Så da skal vi kjøre vanlig hvit, kanskje litt gråere. Skal vi først starte med det her. Ok, det her blir... Det ble ikke helt fint. Så setter vi den på hvit og vanlig hvit farge, og sånn. Starte med sånn. Ja. Jeg skal bare prøve andre veien. Nei, hvis vi dekker over der. Nei, det var der vi nettopp. Og sånn. Nei, det ble litt stygt, kan man si. Jeg lurer litt på... Jeg skal bare sjekke. Hva gjorde jeg her da? Jeg må se litt på den jeg har lagd tidligere. Jeg skal bare se en gang til. Ok. Her er det noen forskjell på... Ok, jeg hadde den her. Da kjører vi det her da. Så vi prøver helt ut. Ikke så langt ut, men så langt ut. Og kanskje sånn og sånn. Nei, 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 nei. Nope, no loop. Og så putter den litt under her. Men den siden her er briljant. Så skal det lage skinn? Bruk den siden her. Skal jeg ta og gjøre hår på innsiden litt? Jeg gjør det. Det ser kanskje litt rart ut, men... Jeg gjør det nesten, hallo. Nå
Man får ikke solbrillen da, men vet du hva? Er fint. Og tar på sitt taket. Ja, tar vi taket. Hei. Tar vi det på. Jada. Å, jeg glemte her. Der, og så lurte jeg på om jeg skulle... Oi, nå er det den her jeg skal på. Lurte på om jeg skulle åpne opp handsken. Skal bare prøve det på forsiden av den armen der. Jeg må i så fall ta vekk. Oi, nå gjør jeg et eller annet feil her. Nå håper jeg at jeg ikke ødela hele greia her. Og så der. Også helt inntil føttene. Og der, ja. Jeg bare kjører det sånn forløpig. Skrøp på den. Vet du hva? Jeg tror at vi tar svarten inn igjen, ja. Jeg tror det vil passe litt bedre. Sånn. Da tror jeg at jeg har skinnet ferdig. Da ser den sånn på innsiden. Ok, stygt hodet. Jeg tar aldri av meg nisselua eller skjegget. Det var vel det. Da kommer jeg tilbake når jeg er klar til å putte inn i Minecraft. Da har jeg lastet opp skinnet til Minecraft.net. Da skal jeg bare åpne Minecraft, så får vi se hvordan det her blir. Nå er jeg litt spent. Men jeg skal ikke ta meg nisselua, for da blir jeg bare stikk. Se, så lager vi inn. Jeg bruker opp til fang. Det fungerer veldig bra. Da får du mye mer FPS og sånn. Så det er så... Håper jeg liker julekalenderen. Ja, jeg har faktisk lagt ganske mye arbeid inn. Skal vi prøve den ut på The Hive da? En runde på The Hive. Ja, ja. Yay! Se så fin jeg er. Oi, ja. Ja. Skin customization. Nei, den tar jeg ikke av. Hold, der. Yay. Jeg var stig. Skulle ønske jeg hadde en kapp. Jeg ønsker meg tur til Minecon til jul. Håper jeg får det. Kanskje jeg kunne lage noen videoer fra Minecon. Oi, nå ser jeg sketchy ut. Ok, skal jeg bare kjøre en runde. Oi, wow. Ja, en Trouble Mineville-runde. Har litt flere lekser som skal gjøres. Skolen er hardt arbeid. Det vet vel folk. Jeg vet ikke helt om jeg kommer til å gidde å spille ferdig hele uten, men vi får se. Jeg kan at jeg kommer til å fikse opp litt på det her etter hvert. På det skinnet her, altså. Det er mulig at jeg skal gjøre litt endringer når jeg har litt bedre tid. Jeg har egentlig ikke sånn supergod tid akkurat nå.
vi får ta litt parkour, mens vi venter. Det er 40 sekunder omtrent. 42. Prøv å bruke den snarveien her, den er mye litt bedre enn å gå opp der. Det er så kjedelig. Ok, da bare går det rundt her. Og sånn. Ikke sånn, men sånn. Og så over sånn. Og sånn. Og så skal du liksom klare å hoppe over da. Og så rundt sånn. Og sånn. Der. Glem hva jeg sa. Det er mulig at den vinden her kommer ut i dag. Jeg har ikke bestemt meg nå. Jeg kommer! Og så er jeg klart å komme ut der så fire ganger, liksom. Ja, men det er jo flott, da. Ja, der var det det her. 50 sekunder. 49, 48. Der begynner man å løpe. Yay. Jeg skal ha en kiste her nede. Nei, fuck det. Jeg går ned her. Og her er sikkert alt tatt. Sånn. Nei, den der er ikke tatt. Min! Min, ja. Steinsvart. Perfekt. Akkurat hva jeg trengte. Eller, skulle gjerne hatt et jernsvart, men det får jeg sikkert ikke. Sånn at jeg ikke plutselig finner en ender chest. Nei, men det fant jeg. Men hvordan kom jeg opp dit? Da skal jeg bare ned i hullet her. Så går jeg opp, og så hvilket tre var det? Ikke det. Ikke det. Der er det et. Hvordan kommer jeg ned der da? What? Er det et eller annet hoppegreie ned her et eller annet sted? Er det ikke sånn? Ja, der ble jeg trådløp. Oi! Ja, her er det. Stemmer det. Oi, jeg døde nesten. Hadde jeg hoppet ned der nå, så det var sånn det så det synger etter. Åh, stemmer, tester det på den siden, men jeg bare tester meg først, så prøver jeg på den der enderkjøsten. Jeg har fått skikkelig julegreier, holdt jeg på å si. Jeg vet ikke helt hva slags julegreier jeg skulle fått. Julestemning, julefølelse, kanskje. Det er kanskje ordet. Jeg er ikke helt sikker. Hvor ble den da endelig kjøsten da? Skulle den ikke vært her? Der er den. Nei! Yay! Hører på meg. Da avslutter denne episoden her. Håper dere likte tutorialen på hvordan man får rent skin. Jeg så den på YouTube en gang, jeg også. Så nå deler jeg den videre med dere. Hemmeligheten min. Nei, egentlig ikke en hemmelighet. Ja, jeg så at jeg har gjort litt feil på det, så jeg skal endre det senere. Men jeg har ikke tid til det nå. Så da sier jeg takk for meg. Beklager at jeg ikke spilte fullscreen. Takk for meg, og... Nei, du... er det noen her for nå? Nei, dere som ser på... Du der. Du der, hva sier man nå? Hva sier man nå? Ok, Nils Ebbe... Nei, Ebbe. Ja, Nils Ebbe, jeg tror at han mener at jeg skal si takk for meg og ha det bra. Så da sier jeg det. Takk for meg og ha det bra. Og selv om at jeg skal ta en pause nå, så jeg dytter ned med en egen zombie. Så fortsett å se på VM med Stian. Jeg vet at VM snart skal ligge ut. Jeg lurer på om sin Stian har litt problemer eller noe sånt. Jeg er ikke helt sikker. Ikke problem med han, men et eller annet problem med filmingsprogrammet eller noe sånt. Så ha det bra igjen.